Jeg har nå vært gjennom en flott helg, hvor jeg har skallet av mange gamle lag og funnet fram til et sted hvor det bare er et sted å gå, og det er inn til meg selv. Og det kjennes veldig flott ut, og jeg vil erfare det mer. Så jeg må bare takke for en fin helg. Takk, ZARATHUSTRA'S.